det som norsk jazz er mest kjent for i forhold til 70-tallet med Gabarek og Rypdal, så har det sittet veldig tungt igjen i jazzinstitusjonen i Norge, og ikke minst jazzlinja i Trondheim, og det har vært en veldig sånn, man har jo kunnet utvikle et spesielt sound som man kaller fjelljazz, eller sånn mer sånn meditativ, lyrisk jazz, som Norge er verdenskjent for og har enorm respekt for. Jeg føler nok at den tradisjonen er i ferd med å forsvinne litt, og at uttrykket nå er mye råere. Jeg ser det som en selvfølge, og jeg håper og tror at den yngre delen av norske jazzmusikere er stolte av å se med stolthet på en måte det som Garbarek, Christensen og Arild Andersen og Per Rypdal fikk til da, når de holdt på, eller de holder på fremdeles, men når de var liksom ble store. Det er jo en stor prestasjon, det synes jeg, å på en måte breike gjennom internasjonalt med sin egen jazzstil, altså komme fra Norge. Jeg ser personlig hvor vanskelig det er nå, og det er står enorm respekt av det. Jaga Rasist og Blå har mye felles. De åpna blant annet Blå 28. februar 98. Da var Jaga Rasist det første bandet som spilte på Blå. Og de ønska vi å ha fordi de er 11 unge mennesker. De er liksom fra 17 til 23. Det er en vennegjeng fra Tønsberg. De har liksom utvikla det de holder på med over lang tid. Og de har bevisst brukt ordet jazz i bandnavnet sitt. De spiller jazz, men de spiller også veldig mye annet. Rock og blues og hiphop og i det hele tatt.